Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av den norske Minecraft-guiden. Jeg håper alle sammen har en bra dag. Vi er tilbake ved vindmølla vår, hvor vi dyrker meloner og gresskar til den store gullmedalje. Og imellom episodene så har det skjedd et par små ting rundt omkring her. Vi har dette tilbygget på vindmølla vår, som hvis vi klatrer opp stigen her, vil gi oss tilgang på andre etasje i vindmølla. Vi har fortsatt ikke noe tak, men det får gå. Her kan vi lagre frø og litt diverse byggeblokker og ting vi produserer på gården vår, for eksempel. Overflødige ting, skulle vi ha behov for det. Vi har i hvert fall nå utnyttet vindmølla veldig mye bedre, så det er fint. Og hei, som det gror meloner da, det er veldig, veldig bra. Som dere kan se her sånn, så har vi en liten bygning er det vel ikke, men struktur. Det er en liten brønn med en evig vannkilde, hvor vi kan komme og plukke opp vann, skulle vi tenke på å utvide farmen vår og hydrere mer av landet her sånn, så er det en kjekk ting å ha i nærheten, og det ser litt penere ut enn bare et lite hull i bakken som vi har for eksempel der nede. Og når vi ser utover hveteåkeren vår, så kan vi se at steingjæret som vi driver og bygger på rundt her sånn, det har blitt bygget mer på. Japp. Så det kommer seg, det er en work in progress, som vi sier. Det er et langtidsprosjekt som vi pusler med litt sånn nå og da imellom episodene. Og se på det fine huset vi har der borte. Hoho. En av disse dagene så må vi lage et interiør der. Vi har også en komplett vei hele veien bort til skjelettfarmen vår nå. Eller vei er det vel ikke, sti er det. Så har vi nå trapper ned der sånn som dere kan se. Og rett rundt hjørnet der, så er skjelettfarmen. Og den fungerer faktisk helt utmerket, den. Det er jo ikke noe grunn til at det ikke skulle gjøre det. Men hvis vi tar en titt i den tønna her, så ser dere masse, masse beinmel og beinblokker. Så nå har vi muligheten til å få tak i all beinmelen vi noensinne kommer til å trenge. I dag skal vi starte et nytt prosjekt rundt vindmølla her, sånn, hvor vi er i ferd med å etablere en litt sånn større gårdsdrift. Det kan hende vi må tilføre et par bygninger her også. Men vi skal hyre inn en ny arbeider, og jeg snakker, som dere vet, om biene. Aha, og jeg har funnet en bikube her borte. Jeg har ikke hørt noen bier i den bikuben, selv om den er helt full, så det har tydelig vært noen bier her før. Vi kan høre her at honningen drypper fra den. Men det er ikke noe summing å høre, som betyr at denne er sannsynligvis tom. Bier har vi jo sett før, så dere vet jo hvordan de ser ut. Men la oss finne den andre. Det er en bikube her også, som jeg vet har noen bier i seg. Yes! Da kan vi høre at biene arbeider inne i bikuben. Og dette her er hjemmet til biene, ikke sant? Så om morgenen så vil biene komme ut herfra og dra på jakt etter blomster. Og så vil de fly bort til disse blomstene her, for eksempel, eller den nærmeste blomsten de kan finne. Gjøre en sånn liten dans i den for å pollinere den. Og når de blir fulle av pollen, så returnerer de tilbake til bikuben sin, og så går de inn i den blokken, og så produserer de honning inne i bikuben. Og så gjentar de det helt til det blir natt, og når det blir natt så vil de returnere til bikuben sin igjen, og så blir de der gjennom natten, og så kan jo vi selvfølgelig skippe gjennom den ved å sove i en seng og sørge for at biene produserer så mye honning som mulig, men det er nå den grunnleggende måten bier funker på. Mm-hmm. Bier, da skulle jeg ønske disse biene der kom ut, så vi kunne få se dette i aksjon. Forhåpentligvis så finner denne bien de blomstene som er rett bak her. De er litt dumme. Det er derfor den ene bikuben her er tom, sannsynligvis, fordi disse biene ikke har funnet blomster. Altså biene som hørte til den, ikke har funnet blomster i nærheten, og har bare
flydd av gårde og mistet retningen sin og glemt egentlig hvor bikuben er. Skal vi se da om du klarer å finne veien bort til disse rosebuskene. Jeg tror du er på vei der nå. Jep. Og da ser du han liksom stopper inne der, og så surrer han litt sånn fram og tilbake. Og straks nå så håper jeg at vi får se rumpa til den bien bli full av pollen. Aha. Gi den noen sekunder til. Der! Full av pollen, og plopp! Rett inn i, inn i bikuben, så der hørte vi det. Mm, veldig bra. La oss plukke opp en blomster nå, fordi vi kan selvfølgelig lede bier på samme måte som vi kan lede andre dyr med den maten de foretrekker. Og bier, de spiser selvfølgelig da også blomster, så hvis jeg høyreklikker med denne blomsten nå på denne bien, så får vi disse hjertene som betyr at den er i sånn paringsmodus, og på den måten så kan vi produsere flere bier, og vi kan lede de rundt omkring der vi har dem, der vi vil ha de, hvis vi vil sørge for at de flytter på seg. Mm-hmm. En annen kjekk ting å vite om bier er at de blir aggressive mot spilleren hvis man angriper de, med mindre bien dør på ett slag, altså hvis vi hadde drept den med en veldig god øks for eksempel, så ville bien blitt sint på oss og prøvd å stikke oss. I tillegg så overfører han den sintheten til kameraten sine, så hvis det hadde vært flere bier, så hadde alle blitt sinte, og vi hadde fått en sverm som hadde prøvd å angripe oss. Og når de angriper oss, så stikker de oss med stingeren sin, og da mister de stingeren, og så dør de etterpå. Og det er et forsøk da på å simulere litt hvordan bier fungerer i virkeligheten, tror jeg. I tillegg så må man være forsiktig med å plukke opp disse bikubene. For å plukke de opp så trenger man silkeberøring, fordi hvis denne bikuben hadde vært full av bier og vi hadde brukt noe annet enn silkeberøring på den, så hadde de også blitt sinte. Da hadde de kommet ut av bikuben og angrepet oss i en sverm. Det samme gjelder å høste honning fra bikuben. Vi kan høste det på flaske eller få sånn bikaker som vi har sett tidligere. Hvis man vil høste det med bier i nærheten og ikke gjøre de sinte, så må vi ha et bål som gir røyk opp i bikuben, altså plassert under. Da vil biene ikke bli sinte på oss, fordi det simulerer at de på en måte er litt sånn bedøvet. Når man samler honning og sånn i den virkelige verden, så er det ofte blitt brukt røyk, så vidt jeg skjønner, for at biene ikke skal bli så hissige. Aha! Men la oss produsere en bie til, fordi jeg kan ikke se noe mer enn disse to, og der ser vi en søt liten babybie, og den er egentlig helt lik sine foreldre, bare bittelitt grann mindre. Bruker ca. 20 minutter på å vokse opp, og forhåpentligvis nå så kan vi få alle disse tre biene inn i den samme bikuben. Da har vi en helt full bikube. En bikube kan altså holde maks tre bier, og der kommer den ene inn, og der kommer du, lille babybi. Ja, du følger etter, ja. Å, det er koselig. Flott. Og så finner vi fram diamantøksa vår med silkeberøring, og plunk, ingen bivirkning. Yes. Flytt et bibol med tre bier inn i ved å bruke silkeberøring, så der lærer man om det. Og det ligger vel under landbruk, ikke sant? Så der ser dere den, og kan få et hint om hvordan det funker. Yes, yes. Veldig bra. Og det heter selvfølgelig et biebol, ja. Mm-hmm. La oss ta en titt på det andre bolet her, sånn. Skal vi se om jeg har med meg en saks i kista mi? Ja, det har jeg. For da kan jeg demonstrere hvordan vi kan høste bikaker.
Det gjør man med en saks og høyreklikking, og da ser dere at vi får tre bikaker, og det er det man får hver gang, hverken mer eller mindre. Nå kan vi plukke med oss, whoops, det bibolet også, det er tomt, og som dere ser her nå, så vet vi ikke hvilken av disse bibolene som er tomme eller fulle. Nå plukket jeg vel opp det tomme, så la oss putte det helt til venstre her sånn. Sannsynligvis så er det det som er tomt, og dette som har tre bier i seg. Selv om vi har litt sånn utvidet, hva heter det, verktøytips, så kan vi dessverre ikke se antall bier. Det finnes mods som vil vise deg det. MiniHud, som er en mod jeg bruker, kan vise deg hvor mange bier som er i et bibol, men i vanlig Minecraft, så til å si, ren Minecraft, så kan man dessverre ikke se det. Man må bare plassere ned bibolet og vente til de kommer ut. Så hvorfor skal vi bry oss noe særlig om bier? Det er klart de er søte å se på, og honning kan være en nyttig idé. Vi kan lage honningblokker, og med disse bikakene så kan vi også lage en annen sånn bikakeblokk. Jeg vet ikke helt hvor den er her. Kan vi søke på den? Der er den. Bikakeblokk, yes. Vi kan også lage bikuber med disse honningkakene forresten. Det er bikube, 6 planker og 3 bikaker, sånn som dette. Det er også et bol, på samme måte som bibol, det er bare et vi har laget selv, så der kan biene våre bo. Vi kan da breed opp masse bier, og så crafte egne bikuber til dem. Men, i tillegg til alt det, hva er poenget med bier i forhold til landbruk? Jo, hvis vi har nye planta avlinger, sånn som disse potetene der sånn, og så har vi en bie som har flytt bort til en eller annen blomst og fått pollen på seg. Hvis den bien passerer over disse avlingene som ikke har grodd noe, så har den en sjanse til å droppe litt pollen på dem og fertilisere dem, og det sørger for at disse plantene som får denne fertiliseringen gror et steg, sånn som når vi beinmeler dem. Så egentlig, det vi snakker om her er en automatisk beinmelingsprosess. Mm-hmm. Så biene våre kan altså hjelpe oss til å ha et mer effektivt landbruk, hvor avlingene våre gror mye raskere. Så tanken min da er at vi sannsynligvis må gjøre noen endringer her sånn, men vi kan etablere et område som har masse bikuber sentrert, og rundt alle disse bikubene så har vi da landbruk, altså åkrer med poteter og gulrøtter og kanskje mer hvete og sånn, som vi skal faktisk bruke og samle, ikke bare til pynt som vi har der nede. Og så skal vi ha i ytterkant av alle disse åkrene, så skal vi ha blomster som disse biene da kan fly frem og tilbake til. Og på veien tilbake så vil de da forhåpentligvis pollinere masse av disse avlingene og sørge for at de gror raskere, sånn at vi hele tiden kan komme tilbake og høste de og plante nye uten at vi må drive og løpe rundt og beinmele sånn på egen hånd, manuelt. Yes. Så det er planen for i dag. Først og fremst nå så skal vi komme opp med et lite biehus hvor vi kan breede opp, pare opp masse bier, en hel flokk med de. Så må vi etter hvert sørge for å få oss litt bikuber og sånt, og så må vi til slutt bygge hele åkeren med bikubene, bibolene i midten. Okay.
Ok, da har vi et birøkterhus med et tilhørende drivhus på siden her sånn, så det er bra. Vi har foreløpig ikke noe særlig interiør i dette huset her, men det får vi heller pusle med litt senere, ok? Så det vi skal gjøre nå er, pass på å lukke dørene etter vårs. Det vi skal gjøre nå er å plassere ned disse bibolene. Jeg fant faktisk et tredje bibol som vi har plukket opp tidligere. Det lå borte i huset vårt. Og som jeg sa da, for at vi skal kunne høste bikaker og sånn fra dette bibolet, så trenger det å være plassert over et bål. Men bål kan jo skade oss, og det kan også skade biene, så vi skal dekke til disse bålene med fallemmer, slik som dette her. Aha. Og hvor skal vi plassere den siste da? Ja, la oss, hvorfor ikke gjøre det her? Sånn. Og så kan vi bare ta bibolene våre og plunke de ned over bålene, sånn som dette her. Og så vidt jeg kan høre, så er det bare det ene her som har bier i seg. Men det vi kan gjøre nå, det er å høyreklikke på disse som er fulle, og få litt bikaker, som vi kan bruke til å lage bikuber med senere. Vi vil gjerne selvfølgelig høste mer honning der inne, så la oss plassere ned en blomst. Jeg hadde en rosebusk her et eller annet sted. Der er den. Vi kan forresten ta med litt grann løv og sånn også inn. Eller vet du hva? Litt glødebær, vet du. Det kan henge litt fra taket, så vi begynner å dekorere litt grann mens vi venter på at biene kommer ut. Vi plasserer en rosebusk der, da er det i hvert fall noe de kan pollinere, og så kan vi gjøre sånn, og for å stoppe denne fra gro, så kan vi høyre klikke på den, så kan vi ha noe glødebær hengende ned herfra, og kanskje et par her oppe, noe sånt, og jeg tror hvis vi henter litt beinmel nå, så kan vi bruke beinmel og på disse her for å få flere glødebær. De vil fortsatt ikke vokse noe mer, men dette vil jo da hjelpe til med å lyse opp innvendig. Flott, da kommer første bia ut. Husk på at biene, de kan kun gå ut av fronten av biebolet og bikubene våre, men de kan gå inn på alle andre sider, så pass på at den er utover, og når vi plasserer ned bikuber og bibol, så er fronten alltid mot spilleren. Som dere ser her, så er også denne lille bien ikke blitt noe større, selv om vi har bygd en hel del, og grunnen til det er at så lenge de babybiene er inne i biebolet, så vil de ikke vokse. Så de må være utenfor biebolet for at de skal kunne vokse, så det kan ta litt lengre tid, sånn totalt sett, før de babybiene vokser opp. Jeg vet ikke hvorfor den ikke flytter på seg, men det er greit. Vi skal dekorere litt grann mer her sånn, og da skal vi se på en type løv som biene også kan bruke til å pollinere, men som vi ikke har snakket om før. Og da skal vi komme ned i den lille ravina her, som er rett bortenfor det lille birøkterhuset vårt, hvor vi har drevet og samlet mose. Og vi har ikke snakket så veldig mye om mose, men vi har brukt det en del før. Men disse kan vi finne naturlig i verdenen. Vi har funnet noe i skipsvrak og så videre. Og hvis vi plasserer mose ned her sånn, og bruker beinmel på det, så kan vi se opp at det sprer seg til naturlige steinblokker, så det er en liten et lite tilbakeblikk der på hvordan mose funker. Når det sprer seg, så ser dere at det dukker opp en del gress og sånn, og vi får disse azalea buskene.
I tillegg. Og de azaleabuskene, de det samme som disse frøene som vi har brukt før. Kan ikke jeg få lov til å være så snill da? Og beinmele deg. Sånn, ja, der. Azaleabuskene, de har vi sett på tidligere. Vi har brukt de til å pynte utenfor vindmølla vår, blant annet. Men de fungerer altså som sånn trefrø. Så hvis vi nå plasserer ned en av disse her, vanlige azaleabuskene, her hvor det litt grann åpent, så kan vi bruke beinmel på den. Og bingo bango, så har vi et azalea-tre. Og som dere kan se her sånn, så har vi litt andre typer løv enn disse vanlige eikeløvene som vi forbinder med eiketreet. Og dette her er eiketrær. Det er det vi får, eller eiketømmer da, som vi får fra azaleabusken. Men det er løvbladene som er annerledes. Så ikke en ny tretype, men måten det genererer på er litt annerledes enn eiketrærne. Men disse azalea-løvbuskene, hadde jeg på å si, løvblokkene, azaleabladene, de som er blomstrende, de kan vi plassere inne i drivhuset vårt, og biene vil pollinere de. Så hvis vi går inn her nå, og vi ser at denne lille babybien har nå vokst opp og kommer faktisk mot oss, så det er jo kult. Er det en zombie inne her? Nei. Jeg lurer på, kan vi mate? Ja, vi kan faktisk mate biene også med det, så det er kult. Det visste jeg faktisk ikke. Men vi kan nå bruke litt grann blomstrende azaleabusker sånn til å dekorere med, og det ser jo pent ut, men biene våre vil også kunne fly bort til. Åja, du hadde ikke vokst opp. Det var mamma eller pappa det. Ok, skjønner. Men biene vil fly bort til de og prøve å pollinere de også, så nå har de flere alternativer. Og her kom den andre, og la oss se om dere er i humør til å lage en ny babybie til oss. Yes! Det er bra, da har vi altså fire bier, og vi skal fortsette å breede de opp nå, til vi har masse bier. I mellomtiden så kan vi lage oss litt bikuber. Aha, sånne her. Og opp. Til en til, og begynne å tenke på hvordan vi skal designe dette gårdsområdet vårt. Jeg tror vi skal flytte hele melon- og gresskarfarmen vår bort hit, og så skal vi hogge ned en del trær og terraforme dette området som er litt lenger bak her sånn, og så lage en ny åker, hvor vi har disse biene i midten, som sagt, og avlingene våre i ytterkant med blomster helt ytterst. Så jeg tror vi kjører en ny liten timelapse mens jeg gjør det, og i mellomtiden så skal jeg også passe på å breed opp flere bier, sånn at når vi kommer tilbake for en siste gang, så har vi masse fulle bikuber med bier, og en åker som er klar for å pollineres. Folkens, velkommen tilbake. Vi har breeda opp ganske mye bier. Jeg tror vi har nok til å begynne å plassere ut bikuber i farmen vår, som dere så jeg lagde i forrige timelapse. Nå har jeg stått her ganske lenge med en blomst i hånda, og jeg tror de aller fleste biene har vært ute. Så la meg slippe disse løs, og så skal vi nå vente til det blir natt, fordi om natten så forsvinner som sagt alle biene inn i
bikubene eller bibolene sine. Og hvis vi da har noen bier til over, så vet vi med 100% sikkerhet at denne bikuben her er full. Og da kan vi ta den ut av drivhuset. Og så kan vi sette ned en ny en og begynne å fylle opp den. Så hvis vi alltid har noen bier til over, så vet vi at alle de andre bibolene og bikubene er fulle. Så vi må bare nå vente til solen går ned og biene finner husene sine. Det er bare noen minutter igjen til det. Og så kan vi begynne å plassere ut disse bikubene her. Jeg har gjort klart 4 plasser. Det blir da 12 bier til sammen. Og som dere ser så har vi da plassert rosebusker på skrå ut fra alle biene. Vi gikk for et sirkeldesign her sånn. Og så må vi jo bare bestemme oss for hva slags avlinger vi skal dyrke her. Og så skal vi se om vi ikke får flytta noen bier ut fra drivhuset etter hvert. Ok, nå bør det være sent nok til at disse biene har kommet seg inn i huset sitt. Så la oss prøve nå da å ta opp denne her, og plunk, flott, det var den. Den stekker i hvert fall ikke med de tomme, så da kan vi plassere ned en til her. Og en, to og tre, var det tre? La oss vente litt grann til. Ingen flere som har lyst til å gå inn i den, greit. Da har vi to, de stekker heller ikke, fint. Og kanskje du har lyst til å gå inn i det bihuset her, lille venn? En, to, tre. En og to og tre, og boink! Det skal da være 4 fulle bikuber, og vi kan ta med oss de ut. Og som dere ser, så har vi plantet et hjørne av åkeren vår med poteter, så nå trenger vi bare gjøre sånn her. Og hvis vi ser ned på den blunk, så har vi en bikube der, og en bikube der. En bikube her, åh! Jeg skvatt! Og en bikube der, nydelig. Og her kan vi også høste litt bikake, så det er fint. Men vi skal bruke det til noe annet. Nå skal vi se da om vi kan observere teorien min, eller denne mekanikken. Så fort denne bien nå får pollen på rumpa si, så skal den fly tilbake til bikuben sin forhåpentligvis. Og vi må bare ha litt grann tålmodighet der. Og yes, der så dere at vi allerede fikk litt grann pollen på en av potetene, som da begynte å gro litt grann. Men nå kan vi finne fra... egentlig burde vi ha formuegreven vår, som vi har gjemt borti her. Så kan vi høste alle gullerøttene våre. En annen ting vi kanskje bør gjøre er å ta en liten rundtur i skogen rundt her også, og sørge for at det ikke er masse blomster i umiddelbar nærhet, sånn at de ikke vandrer for langt unna. Men igjen, dette er noe vi må observere litt over tid. Sørge for at disse biene ikke vandrer av gårde. De har en tendens, som sagt, til å fly litt på sine egne premisser og rote seg bort, og det er derfor vi har en bikoloni inne i drivhuset, sånn at vi kan fylle på igjen her ute, skulle vi trenge det. I tillegg så hadde det selvfølgelig vært mulig å plante poteter og gulrøtter i alternative rader, sånn som vi har snakket om tidligere. Det vil sørge for at de gror enda raskere, men jeg liker hvordan det ser ut når vi har dem i hvert sitt felt. Det føles litt riktigere å gjøre det på den måten. Og akkurat nå så planter vi bare gulrøtter og poteter på to av feltene, og så kan vi ha
eller på alle fire feltene, og så kan vi ha hvete etter hvert senere. Disse avlingene kan vi jo bytte ut som vi føler for det. Men som vi kan se, så jobber biene flittig for oss, og vi har noen poteter her og gullerøtter som blir pollinert og kommer til å vokse vesentlig raskere. Det ser ut som vi egentlig ikke trenger å bytte ut disse rosebuskene allikevel, sånn som jeg tenkte. De virker som om de holder seg stort sett ganske lavt, selv om de flyr litt grann opp innimellom. Her ser vi at vi får denne beinmel-effekten, disse partiklene som kommer når det drypper pollen på de forskjellige plantene, og du må bare fortsette å ta noen sånne svingommer på vei til kuben, bikuben din, lille venn. Det gjør overhovedet ingenting. Så det hender jo de vandrer litt, disse biene. Men vi skal se på en liten ting til før vi runder av dagens episode, og det er Det er den andre tingen vi kan høste fra bikuber og biebol. Og da trenger vi flasker og høyreklikke. Og da får vi bi vår gjest, som er fremskrittet vi får for å høste honning og flaske. Og dette er noe vi kan drikke eller spise da. Vi drikker vel honning, I guess. Skal vi se. La oss hente noe honning her inne fra også. Og så vi har litt grann mer. Flott. Her har vi 7 flasker med honning. Og ja, som sagt, dette kan vi drikke når som helst. Deilig. Og det vil gi oss litt grann mat tilbake. Og her ser dere hva jeg mener. Denne bien, jeg lurer på om den tracker litt mot de blomstene som er inne i drivhuset her, og det er litt dumt. Forhåpentligvis så finner han ut at det er noen rosebusker her som har masse pollen på seg. Anyways, så honning på flaske, det er da altså en sånn type matkilde, gir det sånn passe med mat til oss, men vi kan også kombinere 4 flasker med honning til 1 honningblokk, og som dere ser så får vi da tilbake glassflaskene våre, sånn at vi kan bruke de på nytt. Og en honningblokk, det er en blokk som ligner litt på slimeblokken, har vi heller ikke snakket så veldig mye om. Den er sånn halvveis gjennomsiktig, og den har en litt sånn sticky følelse. Vi glir liksom ikke rundt i den, vi kan til og med faktisk gli ned på siden av dem, og da får vi i klisteret, hopp på en honningblokk for å dempe fallet. Ja, her har vi også brukt bål til å samle honning fra en bikube på glassflaske uten å hisse opp biene, som er bivår gjest. Så vi kan bruke honning til å skli ned lange vegger. Tenk dere en vegg full av disse honningblokkene. En annen ting er at vi kan ikke hoppe på disse honningblokkene. Så hvis jeg hopper til vanlig, så hopper jeg en hel blokk høyt. Men hvis jeg står på denne, så er det så vidt jeg kommer opp fra bakken. Så hvis vi for eksempel hadde hatt en honningblokk nedi her, så kommer vi ikke opp av dette hullet. Vi er støkk, så vi må grave oss ut. Yes. Honningblokken er også sticky, det vil si at vi kan kombinere den med et stempel og lage diverse redstone-maskiner med den, på samme måte som vi kan bruke en slimeblokk. Men det er ikke noe vi har snakket om i den norske Minecraft-guiden sesong 2 helt ennå. Vi kommer til det etter hvert, men det blir en gang ut i fremtiden. Helt til slutt så kan vi lage oss et par bikakeblokker, så da har vi alt som vi kan crafte. En ting til som jeg må nevne. Vi kan ofre denne bikaken. Vi kan nemlig lage vokslys av honning, eller bikaker. Så, bikaker, honning på flaske, honningblokker og bikakeblokker. Alt dette kan vi få fra disse fantastiske krabatene, som nå i tillegg
sørge for å fertilisere alle avlingene våre som vi har i åkeren her. Men det er alt vi har tid til i dag. Tusen takk for at du har sett på denne episoden av den norske Minecraft-guiden. Jeg håper at du likte den, og hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Abonner for flere Minecraft-videoer fra meg, og så ses vi i neste episode. Ha det bra, folkens!